Thomas, oppsummering av turen. Jo, det er så mye å ta med seg, men spesielt det at vi klarer å få guttene til å få så gode opplevelser sammen. De har nok fått minner for livet, sammen med sine kompiser, og referanser de kan ta med seg videre i treningshverdagen. Så det synes jeg er viktig. Ja. Thiago? Jeg synes akkurat det Thomas sier. Også det god tur å bli en sånn lag og jobbe i lag. Så jeg tror at når du er på tur, da tipper ting begynner å bli bedre.